Vi står her med salgsdirektør Morten Berner fra Nordisk Filmdistribusjon. Vunnet 5 priser under Videofestivalen 2013, og vi må si gratulere. Tusen hjertelig takk. Det har vært en utrolig kveld i dag. 5 priser, det er litt i overkant av hva man kan forvente på en, et sånt marked og et sånn fantastisk kveld som det har vært i dag. Med så mange flotte, bra, sterke titler og konkurrenter som vi har. Hvilken av prisene betydde mest å vinne? Da tror jeg vil trekke frem 2, hvis jeg får lov til det. Den ene vil være mest solgte. Vi la ut 327.000. Vi har per i dag 313.000 netto solgte. Tror vi kommer til å lande på rundt 300. Det er vi utrolig fornøyde med. Også er det markedskampanjen, for det, vi er et team som har laget en kampanje og tenkt gjennom hvordan vi vil at filmen skal fungere, og hvordan vi tror vi kan liksom få mest mulig gjennomsalg. Og med tanke på hva vi har klart på nettopp å være mest solgte og et sånt nettosalg, så tror jeg de to kampanjene, eller de to titlene, premiene heter det vel, prisene, fungerer veldig, veldig, representerer veldig vanlig. Ja, du har også solgt over 300 fysiske eksemplarer av Kon-Tiki, og det er et fallende marked. Den er altså inne på topp 3 av de mest solgte videogram noensinne hos Platinkompaniet, Norges ledende kjøpefilmkjede. Det forteller vel at det fysiske markedet er slett ikke er dødt? Nei, langt derifra. Altså, vi har jo over 300 000 solgte enheter, og det, med det så synes jeg vi skal liksom ta det litt innover oss, og så håper jeg at vi alle liksom håper at vi kan satse på det fysiske produktet fremover. Og det er klart at det er ikke alle titler som kan klare å selge 300 000, men det er mye potensial i det fysiske markedet fremover. Hva slags forbrukere er som fortsatt ønsker å kjøpe DVD og eller Blu-ray? Jeg tror det finnes i alle kategorier. Om du er ung, gammel, om det er barnefilm, actionfilm. Det er rette filmen, det finnes innenfor, men det er klart noen markeder synker sikkert mer enn andre. Du skal lansere flere norske filmerhus. Vi vet om Mormor og Dotte Ungene, Pioner og Ragnarok. Hvilke av disse blir den nye Kon-Tiki, hvis jeg skal bruke det begrepet da? Oi, vi legger lista veldig høyt nå. Jeg har det som kommer på DVD i år da. Alle tre skal på kino i år, men Pioner og Mormor kommer i år, og vi har veldig, veldig stor tro på begge de to. Både på DVD, på Blu-ray, og også på digitalt. Ja, du nevner digitalt. Hvor viktig er en digital omsetning for dere nå? Hvor mange prosent kan du si det anslår, utgjør på en titel? Det kan jeg ikke si noe om, men jeg vet at det digitale kommer til å bety, det betyr mye i dag, og det kommer til å bety mer og mer i fremtiden. Det gjør det. Men fortsatt så er, og det er viktig å presisere, at for oss er det fysiske som er det viktigste her i dag.